Hei sånn, torsdag kveld igjen. Velkommen til Osteperler. Og hyggelig å se at det er så mange der ute. Alle trenger en pause fra det amerikanske valget. Så aldri hadde jeg trodd at halve Norges befolkning skulle sitte foran datamaskinen og se på osteperler. Smake ost, men sannere blitt, så det er kjempefint. Ja, det var kanskje en milde overdrivelse, men til dere som er her, så hjertelig velkommen. Ja. I dag skal vi smake Fanaosten fra Ostegården. Norsk ost, Gouda-stil, og som vel forhåpentligvis alle vet, vinneren av World Cheese Awards i 2018 i Bergen, til stor åtgaum og begeistring for ja, stort sett de fleste, vil jeg tro. Så det var i hvert fall veldig morsomt å sitte i salen og se en lettere overrasket Jørn bli kalt opp på scenen for å motta gull og hedra og ære. Så det var jo stas. Så var det jo ikke den eneste norskosten som kom på pallen. Brunost fra Tinn også. Det heter vel ikke brunost, men det står her litt stille på hva den heter. Men det er også. Så det tenkte vi skulle smake i dag. Det var jo litt på en måte tragikomisk opp i det hele, og at Ostegården, som ysteriet heter, hadde solgt sin siste vellagret ost dagen før eller der omkring. For de hadde jo ikke regnet med å vinne, de færreste som sendte inn og regnet med de skal vinne, liksom sånn det. Jo, det kan jo sikkert være noen som gjør det. Så det er noe så. Så det at de var jo utsolgt, så det var litt kjipt, det må jeg innrømme. For at det lå lagret, faen av oss, det var jo lagret i 13-14 måneder, så det tok jo et års tid da. Helt frem til jul i, eller i hvert fall, desember, eller der omkring, altså i jul da, i fjor. Før de hadde ny ost på lager. Og sånn, nå har de jo jobbet hardt siden det, og har gått med ost, så det er bare å handle i vei. Så det er en fin ost. Så den, det er jo den vellagret som vant, så har de jo to andre. En er jo på en måte den samme osten, bare yngre, som du er fan av osten, som er kanskje 3-4 måneder gammel. Og så har du altså den vellagret som er da gått året og et år og kvart, cirka. Men så har du jo en annen fan av ost, på sett og vis en helt annen ost, fordi at den er jo mye større, er jo hjul på, ja, i hvert fall 40 kilo, liksom, liksom sånn diger, som heter El Gamal. Den har jeg ikke her i dag. Men de to andre har jeg, den unge og den vellagret. De kommer i jul på rundt 4,4 kilo. Det sa jeg, det er en Gouda-stil. Da har de gjerne også litt sånn voksa eller coata skorpe. Det er en ostecoating som de smører på som blir stiv. Og det som kjenner merke at det her er fanaosten, det er en rød stripe som går rundt, sånn. Da kan du se at det er en fanaost. Det har altså Jønsberg som er lik i form og størrelse. Så den har en gul stripe hvis det ikke er helt feil, så det er rett sånn praktisk på lagret. Det kan jeg godt forstå at det trengs. Så Fanaosten kom jo da fra Ostegården, eller Breivikgård som den vel heter, hvis ikke det er helt feil, ligger fint idyllisk til, veldig flott, ned mot sjøen ute i Fana på Krokeide.
Så jeg har vært der. Veldig hyggelig plass å komme. Veldig hyggelig vertskap, Jørn og Ruth. Og for så vidt Magnus også, det er han jeg traff. Det er en sønn til som jeg ikke har treffet. Og Jørn er jo en tusen kunstner av en fyr. Har pub på Låven og har band som øver. Liksom sånn jevnt og trøtt, så jeg lurer på om vi har spillet slagverk, det vet jeg, men den gjengen kommer jo sammen, og de er rundt og spiller. Så det går an å hyre de inn. Så jeg vet ikke om de reiser land og stikker rundt, i hvert fall ikke nå. Men da den gangen jeg var på besøk, så var det bandøvelse på kvelden, så det er liksom sånn. Så da satt Ruta meg i stående og drakk kaffe mens de gutta øvde. Så sann er det. Breivik år er jo gammel. Der har vært gårdsdrift siden slutten av 600-tallet, eller der omkring. Så det er jo en stund. Ost har ikke det ysta så veldig lenge. Det begynte i 2006, hvis det ikke heter helt feil. Så det er ikke noen stor gård, det er en vestlandsk gård det her da. Så vi har 12 melkdyr. Som de får melk fra, og så etter det som skjedde i forhold til World Cheese Award og sånn, så må de også kjøpe inn litt ekstern melk for å ha melk. Og så lager de Fanaosten, og så lager de Jørnsberg, som også er en halvfast ost, litt annen stil. Og så har de jo vel kanskje det de begynte med, brie og camembert. De har en veldig god brie, og tilsvarende camembert, jeg vil tro at det i stor grad er det lite som skiller de andre former. Brien er firkantet av alle ting, mens camembert er rundt. Og så lager de masse yoghurt som vel bare går til restaurantmarkedet i Bergen. I tillegg til at de har litt syltetøy, så det er jo på en måte den innovative hjørnen her som trår til og har sikret litt flere bein å stå på for barn og familie og de ansatte. Det er veldig bra. Så det er sånn er det. Så ja, det er vel stort sett det, hva slags kyr han har, det vet jeg, det har jeg ikke sett så nøye etter, det har jeg ikke spurt etter heller. Men kanskje vi skal ta og smake på osten her, skifte litt bilde. Røler på om vi begynner med den ferskeste, fin kniv, prøver vi. Jeg synes det er liksom sånn Laiol, tradisjon, ja. De har jo bare ost og kniv i leiholdere i sydlige på væren. Så de er flinke å smi kniver og korketrekkere og alt mulig sånn. Korke er akkurat sånn vinopptrekkere, kanskje en utøvende rase. Så veldig mange begynner å bruke skurkork. Så trenger vi snart ikke vinopptrekkere lenger. Sånn. Den her er, jeg kjenner, er litt sånn. Den er halvfast, den er litt sånn kremete i konsistensen, kjenner jeg når jeg ser det. Fin lukt, vet du. Det er melk, ja. Det er jo sånn. Det er greit å gjøre litt sånn når man skal smake på osten for å få opp varmen litt. Og når du får opp varmen i osten, så får du løst ut en del sånn aromastoff som gjør at du får sånn fin duft av den. Det var veldig bra. Ja. Har en fin sødme. Har denne karamell. Jeg er litt spent på om den lagren har enda mer av det. Litt karamell i bakgrunnen. Og det her har jo litt, hvordan får de osten dit? Det kan jo være litt sånn forskjellige teknikker. Hvilken kultur bruker du, syrningskultur? Hva inneholder den som da påvirker osten? Det andre er det som er veldig typisk for Gouda-osten, det er å vaske ostemassa. Veldig teknisk det her, men når vi lager ost, så tilsetter vi jo til kvart løype, i hvert fall for den type ost.
en løypefelt, som er det mest vanlige, og i hvert fall for fastosta. Så da begynner du å kutte opp ostemassa, så vil du frigjøre myse. Og når de vasker ostemassa, så tapper de av ca. en tredjedel av myse og erstatter den med varmt vann, eller kokende vann. Varmt i hvert fall, kokende kanskje, veldig varmt vann. Og det gjør at når du tapper av den mysa, så får ikke melkesyrebakteriene så mye laktose å beite på, så de stopper syrninga, slik at den blir redusert, og da vil osten rett og slett framstå som mye søtere. Så det er ikke det at man må for eksempel ekkelt å tilsette sukker i melka, på ingen måte. Det er mer enn nok sukker i laktosen, laktosen er melksukker. Så det er det som skjer, som gjør at man får fram en litt sånn søtlig smak i osten. Vanvittig lett å like det her. Man kan ha noe sånne, altså, jeg vil tro at en smaker vil påkalle ordet karamell. Og det har jo også i brunost, der er på en måte, uten sammenligning for øvrig, men der er på en måte liksom parallell i den smaken. Veldig tiltalende, usigelig godt. Dette kan du bare sitte og maule, kose deg. Kopp te, glass vin, øl, hva som helst. Det bærer godt. Når det er snart jul, og vi bruker jo å kjøpe edamer og ha på frokostbordet, bytte edamer ut med Fanaost. Det er sånn at det blir den slegen på julebordet. Så liksom, har du fått hintet om den er fersk, eller om den er lagret, det er jo på en måte litt opp til deg, hva du tenker og vil og ønsker. Men kan vi smake den hverdagen. Denne skorpa er jo ikke til å spise hver sånn til det, er klart. Jeg er jo en som på en måte heier på at man skal spise en skorpa, men ikke på den osten her. Den er ikke spiselig, for å si det sånn. Så det er jo også på en måte en hollandsk tradisjon, en gaudetradisjon, at det er at de er voksa eller coata. I gamle dager var det nok voksa, i dag er det nok mer coata, altså en coating, det er en sånn matcoating man stryker på, som da blir stivna og beskytta osten og sånn, ja. Den samme fine sødmen. Det her, ja. Ja. Jeg kjøpte også min på Jakobs på Majorstua. Jeg ser Pernilla var på med ny CCVS. Jeg kjøpte den, så bra. Da vet jeg at den er der. Jeg skal være inne på alle menyer. Jeg sier ikke at den er det, men den skal være det, så vidt jeg vet. Så sånn jeg var på Jakob, der hadde de jo også eldgammel, men jeg tenkte den kostet 1299 kroner kilo, så det synes jeg var veldig dyrt. Så jeg avstod, for å si det sånn. Jeg gjorde det, jeg må innrømme det. Og tross at det er gratis streaming den her, det her. Så et par ting sånn i forhold til den hverdagen er noen forskjeller. Og det ene er jo at den er litt tørrere i konsistensen. Det er naturlig. Når den blir modnere lenger. Og det andre, det gjør ingenting. Det har langt igjen til for eksempel sånn
parmesan eller sånn. Sødmen har den, eller karamell. Men også, og det er jo litt sånn, så er det finurlige her da, at det er liksom sånn mix mellom karamell og umami. Ikke salt, men umami, liksom sånn, at den er litt sånn pirrende for smaksløkene. Veldig ålreit. Så. Var det andre eller tredje, eller var det, måtte du? Det er at den har litt klusp mellom tennene. Og det har jeg sikkert sagt før, hva det er for noe. Men det er i hvert fall ikke salt. Det er krystallisert protein, aminosyre, da, som etter hvert som osten lagrer seg, og lagring er nedbryting, og den tørker litt ut, da krystalliserer det seg, og det krystalliserer en del protein seg. Og så vandrer de på en måte litt rundt, og så krasjer de, og da blir de større, og da blir de såpass store at vi kjenner de som at de klusper mellom tennene. Så det er jo veldig godt. Vi må ha litt til det. Tenk å servere den her på juleløksfrokost da. Det må jo være litt bra å gjøre. Vi har et vondt ord mot den unge elame, men den her, ja, det er så godt. Og det som er det fine på den lagra i forhold til den unge, det er at her får du nettopp fram denne kombinasjonen mellom det salte og umami. Nei, ikke det salte, det søte, unnskyld, og umami-smaken. Som gjør den vesentlig mer sånn kompleks og rik i forhold til den unge som har forløpig bare har litt mer sånn sødme, karamell, og ikke har ofte utviklet den fylde og ja, storheten for å se det sånn enda. Så det er derfor man ordner ost for å få fram den type smaker. Så sånn. Her så har dere vel fått anbefalinger av hva slags ost dere skal ha på julebordet, julefrokost gjennom hele jula. Det synes jeg absolutt. Skal være inne på meny, inne på Coop også, i hvert fall i Bergensområdet. Også en del av ostspesialene her og der, det har jeg ikke helt kontroll på. Jeg har jo vet at folk har spesialhaden, det er noe så. Ja. Så ja, det var vel det. Neste torsdag skal jeg være ganske spenstig. Jeg skal smake gammelost, har jeg bestemt meg for. Og jeg har satt og skrevet om gammelost. Jeg skrev om Fanaosten også denne vika her, fordi at begge de to og Brun Underdal skulle til Bergamo, til denne her ostefestivalen som heter Forme. Og da tenkte vi altså noen faktaark, unnskyld, og det er og fikk jeg å skrive det på norsk og på engelsk, og så får vi oversett det italiensk selv. Så de som eventuelt er i Bergamo, eller i Helga her, for jeg har gått forbi, håper ikke noen har tenkt dit i disse tider, kan smake ostene der, men da ble jeg sånn fascinert og tenkte at ja, jeg må jo kanskje smake gammel ost da. Jeg har lært meg å like pultost, synes det er veldig godt. Så neste torsdag skal jeg smake gammel ost, og da er det jo for så vidt en av gammel ost for Vik, men så lurer jeg på da om det er andre gammel ost da som en eller annen kan tipse meg om, og da gjerne garsost da. Det er gammel ost fra Sogn Jord og Havbrukshjulet. Der er det kurs, ystekurs nå, så hvis det er noen ostlendinger som er der, så kan du ta med seg over fjellet hvis de har et. Eller noen andre som lager veit om, eller et eller annet, så tar jeg gjerne imot det. Så jeg har litt å smake opp imot gammel osten fra Vika. Ikke noe galt med den. Det er sikkert 50 år siden jeg smakte, nei, det er ikke det.
Men det er veldig lenge siden. Jeg synes det ikke var godt. Så, men jeg tenker at det er på tide å prøve seg igjen. Så det blir det neste torsdag. Så da er det ingen som blir shoppet da. I hvert fall ikke ha ost. Liksom. Nei da, tulla. Det som kan være fint da, gammel ost, ha litt brød, ha godt smør, ha litt rømme, ha litt typpersyltøy, eller et eller annet sånt. Og så gammel ost da, så den trenger litt ekstra. Det er i hvert fall sand i spisen. Men for i dag, takk for i dag. Hyggelig at du var med og hørte på. Så høres vi om en uke. Ha det så godt!